Legg det bort. Glem det, sa finansministeren da han så inn i framtiden nylig. Det han snakket om var kortere arbeidsdag, 6-timersdagen. Han snakket til SV. Legg det bort. Svaret fra SV? Glem det, Sanner. Men først skal vi snakke om han som ikke ville komme. Og om saken han sikkert vil vi skal glemme. Fiskeriminister Geir Inge Sivertsen fra Høyre nekter å komme hit for å forklare hvorfor han søkte om etterlønn som ordfører, samtidig som han hadde begynt i full jobb i regjeringsapparatet. Politisk kvarter og Dagsnytt 18 har de siste dagene spurt Sivertsen om han kan komme i studio, men vi fikk svar i går. Sivertsen har sagt det han har tenkt til å si om saken. Men vi legger den ikke bort. Saken er som følger. Etter at Sivertsen hadde begynt som statssekretær i regjeringen rett før jul, hadde han altså full jobb, søkte om etterlønn fordi han måtte slutte som ordfører på grunn av en kommunesammenslåing. Han fikk ja fra kommunestyret og fikk da utbetalt 120 000 kroner på toppen av statssekretærlønna. For det første viste det seg å være ulovlig, og han må betale pengene tilbake, for når du har jobb må etterlønna avkortes, trekkes fra den nye lønna di. Men selv om kommunen og Sivertsen ikke kjente til denne regelen og rydder opp når de finner ut at de har gjort feil, hvorfor synes Sivertsen det i utgangspunktet er greit å be om etterlønn? At innbyggerne i kommunen hans skulle betale 120 000, samtidig som han fikk full lønn i en annen jobb? Og hva tror du hadde skjedd med en trygdemottaker som hadde mottatt 120 000 kroner uten å ha rett til det? Du er fremdeles invitert, Sivertsen. Det er bare å komme. Jeg ringte i stedet gruppeleder for Senja-lista, Jasmin Agovic Nordås, den eneste som protesterte fra talerstolen da etterlønna ble godkjent av kommunestyret. Så det er etisk galt å gi våre folkevalgte ettergodtgjøring i de tilfeller der vedkommende folkevalgte har en jobb og en inntekt umiddelbart etter avsluttet verv, sånn som i dette tilfellet med vervet som ordfører. Og hvis jeg ikke husker helt feil, så sa jeg at kommunestyret som kommunestyrerepresentant ville heller bruke disse penger på noe mer fornuftig, slik som skole, barnehage, veier og så videre. Jeg tror at sånne avgjørelser, slik som denne i denne saken, skaper mer politikerforakt i en tid der avstand mellom politikere og den øvrige befolkningen øker. Hva mener du Sivertsen selv burde gjort? Sivertsen sitt ansvar i dette ligger i forhold til det etiske. Han som mangeårig politiker, tidligere ordfører i 8 år, burde ha visst om disse ordningene, det vil si om vilkår og rettigheter. Jeg ser ikke at Sivertsen brøt loven i denne saken ved å søke ettergodtgjøring. Det har han fullt rett til å gjøre. Men det påligger han et etisk ansvar om å sette seg inn i regler og lover i forhold til det han søker om. Hva synes du om at Sivertsen ikke vil komme i studio og forsvare at han ba om etterlønn? Det kan ikke jeg svare på. Det svarer jeg forbeholdt Sivertsen selv. Det jeg kan si er at jeg har hatt Sivertsen som ordfører i 8 år. Og i det store og det hele, til tross for at vi har tilhørt flere konstellasjoner eller motsetninger i kommunestyret, så har han jo vist seg som en dyktig leder og sitter på mye kunnskap i forhold til mange politiske områder. Slik sett vurderte jeg hans utnevning som fiskeriminister som utelukkende positivt. Derfor var jeg veldig overrasket at Sivertsen selv ikke visste om denne ordningen knyttet til avkorten. Og til slutt må vi nevne at det var Dagbladet som fortalte om etterlønna til Sivertsen først. Velkommen til Politisk kvarter, finansminister Jan Tore Sanner fra Høyre. Tusen takk. Så hyggelig du ville komme. Ja. Du, til saken. Hva skjer hvis Norge reduserer arbeidstiden og innfører 6 timers arbeidsdag med full lønnskompensasjon? Ja, det vil gjøre oss alle fattigere. Det vil føre til lavere levestandard, og det betyr også lavere velferd, både til barn og ungdom, til eldre og fremtidige generasjoner. Vi holder nå på med det vi kaller for perspektivmeldingen, og da ser vi inn i fremtiden og ser hvordan vil velferden utvikle seg i Norge. Og det vi da ser, det er først og fremst verdien av arbeid, hva arbeid betyr for vår felles velferd. Og hvis du skulle redusert arbeidstiden, og nå har vi lagt et mindre dramatisk forslag enn det SV har lagt til grunn, redusere arbeidstiden med 10% og ha full lønnskompensasjon, så tilsvarer det hele pensjonsfondet vårt, som er på 10 000 milliarder kroner, og all olje som er under havbunnen. Og det viser først og fremst hvor viktig
arbeidskraften er. Det er arbeidet som bærer velferden vår, og hvis man skulle gått inn på et forslag om redusert arbeidstid, ja, så ville det bety at vi alle ville blitt fattigere. Jeg er opptatt av at vi skal sikre velferden til dagens pensjonister og til fremtidige generasjoner, og derfor sier jeg igjen, SV, glem det forslaget. Da får du ta på deg hodetelefonene og høre om Kari Elisabeth Kaski fra SV. Vender det døve øret til, som jeg tror at du gjør. God morgen. God morgen. Hvor tar Sanne feil? Nei, altså, om han tar feil vet jeg ikke, men jeg tror han har på seg et stykke ideologiske briller i denne diskusjonen her, og i hele arbeidet med perspektivmeldingen. Fordi nå har altså, Jan Tore Sanner vært ute i media i flere runder i forbindelse med den såkalte perspektivkonferansen til regjeringen, og kommet med det samme budskapet, at vi ikke vil ha råd til fremtid, at vi ikke har råd til fremtidige velferdsreformer, og at nå er det på tida å stramme til. Og det her er jo et pussig budskap å komme med når alle fremskrivninger viser, også den tidligere perspektivmeldingen, Norge i 2060 kommer til å være et betydelig rikere land enn det vi er i dag. Men den store forskjellen, det er om man legger omfordeling til grunn. Og høyresiden, de mener at vi skal bli rikere i form av at hver enkel person skal bli rikere og få tredoblet kjøpekraft inn mot 2060. Mens vi på venstre siden av SV legger til grunn at nei, vi må omfordele mellom rik og fattig. Vi er nødt til å ta ut noen av denne store rikdommen som vi skal ha da, til fellesskapet, og da blant annet til kortere arbeidstid. For jeg tror at mange setter pris på, i stedet for å bare fortsette med en forbruksvekst, og ha mer tid. Er det i klartekst høyere skatt? Ja, det er definitivt en del av bildet, så jeg er ikke redd for å si at vi må ha høyere skatt, og nå har jo også vi hatt en regjering som i løpet av siden 2013 har kuttet skattene betydelig i Norge, særlig for de aller rikeste. Så er ikke det et entydig bilde at alle skal betale veldig mye mer i skatt, for du må også ha omfordeling der. Vi i SV legger jo til grunn i våre alternative budsjetter at det først og fremst er de som har de store formuene og de høye inntektene som må betale mer i skatt, mens folk flest med inntekt under 600 000 får skattekutt med vårt opplegg. Går regnestykket opp, Sanner, hvis du bare øker skattene? Nei, det gjør ikke det. Og selv SVs skatteforslag er jo ikke i nærheten av å dekke opp det, å dekke opp det vi her snakker om. Og det handler heller ikke om privat forbruk og privat rikdom. Det handler om eldreomsorgen vår, det handler om skolene, det handler om barnehagene, og realiteten er at vi allerede har mangel på arbeidskraft. Det er behov for flere sykepleiere, det er behov for flere lærere, og hvis du skulle kutte arbeidstiden for alle, så ville jo det bety at skolene og sykehusene og sykehjemmene ville ha behov for enda flere ansatte som de faktisk ikke får tak i dag. Vi er jo en situasjon, Kaski, hvor både du og jeg snakker om behovet for at flere må gå fra deltid til heltid. Vi ønsker at folk skal jobbe mer, vi ønsker at flere skal stå lenger i arbeid, fordi det avgjør vår fremtidige velferd. Og det er ikke slik at denne samfunnskaken vår bare vokser og vokser og vokser. Snarere tvert imot så ser vi at det er mer moderate vekstanslag fremover, og det betyr at tiden for den type reformer hvor vi skal kutte arbeidstiden, den tiden er forbi. Kaski, et sentralt poeng fra SV er at en 6-timersdag ikke går på bekostning av produktiviteten, og sykefraværet, det går ned. En bedriftsleders drøm. Og hvis dette stemmer, hvorfor ender alle forsøk med at det skrotes da? Jeg skal svare på det, men la meg bare først ta det første poenget til Sanner om skatt. Fordi om han ikke tar mitt ord for det, så får han ta SSB sitt ord for det. Fordi at dette har blitt regnet på av SSB og synliggjort nettopp at dette er mulig å finansiere med kortere arbeidstid, og at vi fortsatt vil være rikere i 2060 enn det vi er i dag, og med en økt skatt. Så til spørsmålet. Hvis en 6-timersdag er en bedriftsledet drøm, det går ikke på bekostning av produktiviteten, og i tillegg så går sykefraværet ned. Og SV tviler aldri på at bedriftseiere vil tjene penger, og da er det ikke logisk at disse forsøkene skrotes. Hvorfor gjør de det?
Nei, det et godt spørsmål, og noe av det vi har sett jo at det bidrar til nettopp lavere sykefravær, høyere trivsel blant de ansatte på jobb. Hva sier forskningen om dette? Det vi har sagt jo ikke først og fremst at dette en arbeidsgivers drøm. Vi sier at det arbeiderne sin drøm. Fordi vi ser både at man kan ta ut noe av nettopp den produktivitetsveksten i mer tid. Det tror jeg mange føler et stort behov for. Men også det poenget til Jan-Tore Sanner om heltid og deltid. Ja, vi har mange som jobber deltid i arbeidslivet i Norge. 6-timersdagen er med på å sørge for at flere jobber heltid. Kaske, til dette poenget, noe dere nevner ofte er at sykefraværet går ned, og det går ikke på bekostning av produktiviteten. Det har dere liksom hevdet når dere nevner Tine Heimdal, for eksempel, som er et forsøk som ledelsen ikke vil ha lenger. Og hva sier forskningen om disse forsøkene da, når det gjelder sykefravær og produktiviteten? Nei, jeg vet ikke hvilken forskning du viser til på det. Det som i hvert fall vi ser fra Tine Heimdal sitt konkrete eksempel er jo at trivselen går opp blant de ansatte, at de verdsetter den økte tida og at sykefravær har gått ned. Så det er jo eksemplene fra Tine Heimdal. Fra deres egen regjeringssid så sier vel både Fafo og konsulentfirmaet Rambøll konkluderer med at de klarer ikke påvise at sykefraværet for eksempel går ned i de forsøkene som det har blitt forsket på? Nei, men jeg tror at når du ser på liksom historikken som vi har hatt knyttet til arbeidstidsreduksjonen i Norge, ikke sant, så har du gått fra, så har du fått både 8-timersdagen, du hadde siste arbeidstidsreduksjon på 80-tallet når vi gikk ned til 37,5 time. Det har jo vært gode, tror jeg, for det norske samfunnet. Det tror jeg alle som er ute i arbeidslivet vil skrive under på. Men forskningen støtter ikke din påstand, er poenget. Nei, men jeg tror at folk flest ser et gode i å ha mer tid. Jeg tror ikke at det er sånn at folk... Selv om man ikke oppnår dette? Ja, altså, både fordi at vi ser at en tredjedel opplever ukentlig å være fysisk utmøttet etter jobb. Vi ser at vi har for mange som jobber deltid. For mange avslutter yrkeskarrieren med å bli ufør. Klart, det vil være en fordel med kortere arbeidstid, lavere belastning i de tilfellene der, men også for de som har sånne kontorjobber som jeg og Jan-Tore Sanner, da, som attpåtil har mulighet til å ta ovale vikener og ha en fleksibilitet i arbeidsdagen vår. Også vi vil få effekten av å ha mer tid, og jeg tror at folk er med på å ta ut noe av den rikdommen som vi vil ha i fremtiden i form av bedre tid. Jan-Tore Sanner, ditt budskap er at vi må totalt sett jobbe mer ved å få flere jobb for å kunne betale for skoler og sykehus i fremtiden. Hvorfor ikke øke normalarbeidsdagen for alle? At vi må jobbe en time lenger hver dag for å løse dette betalingsproblemet? Jeg ser ikke det som et aktuelt forslag. Hvorfor ikke? Nei, fordi at jeg mener det er andre strategier som er viktigere. Vent, dette er jo et enkelt grep, men det å få de som står utenfor arbeidslivet til å jobbe, det har jo vist seg veldig vanskelig. Så hvorfor er det ikke et alternativ å øke arbeidstiden, så lenge arbeidstiden er så viktig? Jeg mener at det er andre forslag som er bedre. Og det første, det handler om at flere ungdommer må fullføre videregående skole. Vi går inn i en fremtid hvor det blir færre yrkesaktive per pensjonist. Da folketrygden kom, var det 5 yrkesaktive. Om noen 10 år vil det være 2,5. Det betyr at vi trenger flere arbeidstakere. SVs forslag vil bidra til færre. Ville lengre arbeidstid løst problemet ditt? Nei, jeg mener at det kan godt hende at det ville bidratt, men det er ikke mitt forslag. Mitt forslag er at vi må få flere ungdommer til å fullføre videregående skole, slik at flere kan gå ut i arbeid. Det andre er at vi som i dag er i 40-50-årene, vi må regne med å stå lenger i arbeid før vi går av med pensjon. Klarer vi det, så trygger og bærer vi også velferden for fremtidige generasjoner, og det er det dette handler om. Det handler om velferden vår. Et ja-nei spørsmål til slutt, Sanner. Hvis SV får viljen sin en gang og får gjennomført forsøk som viser at produktiviteten går ikke ned, sykefraværet, det går ned, er du villig til å snu i synet på dette? Nei, jeg er ikke det, fordi at vi trenger flere sykepleiere, flere lærere, vi trenger flere som kan bære velferden vårt. SVs forslag, vi gjør oss alle fattigere. Takk for debatten. Dette var Politisk kvarter. Nå fortsetter Nyhetsmorgen, men først Dagsnytt.